Skal vi se. Sånn. Da er jeg nettopp vakna. Hatt en nydelig nattsøvn. Akkurat fått liten kopp med kaffe. Å våkne opp i en tretopphytte er ikke noe å klage på. Men jeg kjenner at jeg er litt sulten. Nå er jeg gira på en skikkelig frokost, og da tenker jeg det er viktig med ordentlig råvarer. Så bare bli med. Jeg er nå på Buggegården, et perfekt sted for meg som ofte blir kalt for dyreviskeren. Da ser det ut som det er noen egg her inne. Skal vi se her. Ser det ut som vi har litt frokost her altså. Så nå er vi midt i høne, eller hønsehuset eller hva det heter, men er det en påfugl? Eller er det en lang grønn høne? Jeg måtte videre og er nå på Tufte gård. Her tar jeg en liten prat med Aina og Olaf i håp om at jeg kan få noen lokale, ferske varer. Vi har noe som er veldig lokalt. Det er ikke mange meter unna da, så hvis du blir med meg, så skal vi se om vi kan finne noe som er laget av bier. Gjerne. De tar meg med til bifarmen på gården. Og her står birøkteren klar med noen ferske glass med honning. Her er det bare å takke og bukke og sette kursen mot Løvøya. Etter et par gårdsbesøk er det endelig tid for å lage meg litt frokost. Ja. Da befinner jeg meg her på Jesusbukta. Og jeg har endelig fått tak i alle ingrediensene som skal til for å få en perfekt frokost. Har du med den gassbåleren? Gass? Du må ikke ha gass for å bruke primus, hvis du tror det. Det er jo som du sier, at enhver villmarksmann bruker primus uten gass. Etter et litt improvisert måltid pakker jeg sakene mine og går mot et utsiktspunkt i nærheten. Et vakkert sted å avslutte dagen. I 6 episoder har jeg nå vært hele Horten på tvers i jakten på den ultimate sommeropplevelsen. Og jeg håper selvfølgelig at jeg kan ha gitt dere der ute noen gode ideer på hva dere kan finne på i sommer. Så tusen takk for at du har sett på. Ha det bra!